du hadde tryggheten ved å alltid ha hjemmet ditt i nærheten. Med Verisure-app kan du se til hjemmet når du vil. Lukket du virkelig vinduet? Hva gjør hunden? Har barna kommet hjem? Med Verisure-app har du alltid kontroll over hjemmet ditt, uansett hvor du er. Verisure er boligalarmen som føler, ser, taler og lytter. Verisure Smart Alarms. For deg som ikke går på akkord med sikkerheten.